Synes du livet unødvendig? Ja, da spørs du hvor i den nødvendigheten ligger da. Men i alle fall en ubebodd ø ingen ulykke. En ubebodd klode heller ingen ulykke. Spesielt optimistisk kan man ikke kalle ham, doktor filos Peter Wessel Zapffe. Noen vil nok heller bruke ord som dommedagsprofet. Synes du da at det en ulykke at menneskeslekten føres videre? At vi forplanter oss og opprettholder en undergangsslekt, kan du si? Jeg mener det at i hvert fall det spørsmålet nå blitt så sentralt. For å si dette i klartekst, du selv gift, men du har ikke villet ha barn av de grunner som du har. Ja, det stemmer. Og når det skjer, når vi fortsetter å avle, så det naturligvis fordi at bevisstheten omfatter ikke så svært mye mer enn den biologiske drift og den gravide kvinne. Det vil gå opp for henne at det hun bærer i maven, det en skjebne og et dødsleie. Og hvis denne bevisstheten blir alminnelig, så må det vel påvirke bidraget til å trekke forplantningsspørsmålet inn i etikken, i hvert fall. Du opptatt av det å dø? Ja, jeg har vært det bestandig, mer og mindre. Fordi det gir jo sitt perspektiv til alt sammen, det. Så jo døden noe som blir pånødet oss utenifra, og som vi ikke kan godta. Å dø mot sin vilje, det kan vi ikke godta. Det et vilkår som det ikke oppveies av noe som helst positivt. Noen synes det så fryktelig å forestille seg at man ikke skal eksistere. Og det kan jeg ikke skjønne, for der har jo passert en evighet før vi kom til verden hvor vi ikke eksisterte, og det gikk jo alldeles utmerket. Ja, hva det da som nager deg eventuelt ved det å skulle dø? Alt det uferdige som man gjerne ville ha, brakt i havn på en måte. Jeg kom til den konklusjonen som står fast, at vi ikke burde fortsette, at vi ikke burde fortsette i lys av den fremtid som synes å vente oss, og som rykker inn fientlig fra alle kanter, slik at vi til slutt kloden jo som en holme i rommet, og innenfor de grensene så utvider vi oss mer og mer og mer og mer, og det blir mer og mer utålelig, og til slutt vi må jo ende i uholdbare tilstander til slutt med plyndrende horder, og det må ende over all beskrivelse forferdelig. Og det synes jeg vi kan avvikle i tide, før det blir 100 ganger verre, synes jeg at vi bør skjønne hvor denne prosessen som slekten er kommet inn, dette sporet som slekten er kommet inn på, med ytterligere, stadig mer utfoldelse av evner og lyster på miljøets bekostning. At det en vei som fører de direkte til ubeskrivelige tilstander. Og da det for sent. For da får vi kommandoen utenfra at du skal slutte. Da går det som i Kina hvor de har innsett at man må avle på lisens. Da det for sent. Da vi prisgitt. Da. Så derfor synes jeg at vi skal begynne å tenke over i hvert fall. Tenke over det å bringe forplantningsspørsmålet inn i etikken, mens det nå neglisjeres av etikken, står utenfor etikken, betraktet som en selvfølge at vi har rett til å sette barn i verden. Ja, da kan ingen nekte oss.